Kampen om Sions fjell og Jerusalem, del 2. Nå kommer journalisten fram med meg igjen. Jeg finner så masse interessante bilder. Du skal ikke holde på så mye lenger. Paven kommer igjen tilbake. Hva er det han har bak ryggen sin? En pelung, Jesus. Han er altså rullet inn i Yasser Arafat sitt hodeskal. Her står han altså i Betlehem. Jeg har skrevet på bloggen med The Pope Hail Christ of the PLO. Paven hyller PLO sin Jesuskopi. Betlehem på Israelsfjell, søndag 25. mai 2014. Dette kom i New York Daily News. Pope Francis acknowledges state of Palestine as he prays in Betlehem. Han anerkjente Palestina i Betlehem, i Jesus sin egen fødeby. Og her blir han hyllet med palestinske flagg og med Vatikanets flagg når han kommer til Betlehem. PLO-lederen står opp og ikke sant, og blir hyllet sammen på plakater. De står liksom hele veien i Betlehem. Og hvem dukker opp på den katolske messen? Jo, selvfølgelig Mahmoud Abbas med palestinaskjerfe rundt halsen. Han blir da hyllet av paven. Ja, faktisk så får han seg et godt hellig kyss. Og det er en interessant setup her da. Dere ser litt inn sånn på solgudens dag og solgudene og sånt. Dere vil jo like dette solsymbolet da, som var på dette her podiumet han sette opp. Det kan jo også være et metallhjul fra Bergen Mekaniske Verksted, men mest sannsynligvis er det eukalisten, men sola er jo der også. Men jeg er mer opptatt av hva er det de har lagt en banner av bak om paven. Jo, her kommer det tre paver fram til Jesus, og han er jo en palestiner. Og Jesus selv altså rappet inn i det palestinske hodeplagget, som er symbolet for den palestinske terrororganisasjonen. Og stedfaren også er et palestinerskjerf, så stedfaren også har vært en palestiner. Og det er da som ligger i denne erstatningsteologien, at dette er en frigjøringsteologi for palestinerne, og en Jesuskopi. Og her kommer det veldig tydelig fram hva slags Jesus som blir tilbudt på den katolske messen. Og det er ingen som reagerer. Så dette er helt feil. Jesus var jøde. Han var jøde. Mora var jødinna. Han gikk i tempelet og offret for syndenes tillatelse. 700 år før Muhammed var født. I alle fall 600 år før Muhammed var født. Så han sitter på paven da og sprer ut det som er helt, helt feil. Og det er et kjempe møte inne i Betlehem. Og her er palestinaflagget, og her er vatikanflagget. Hva skjedde i forrige veka i FN? Jo, palestinaflagget og paven sitt flagg på samme dag gikk opp. Begge to har faste observatørsete. Og jeg spør meg selv, hva er det ikke pinsebevegelse i Norge å få seg et sete i FN? Hvorfor skal paven ha et sete i FN? Hvorfor har ikke kristne protestantiske forsamlinger? Hva med Dalai Lama? Hva er det som gjør at paven skal sitte i FN med et eget sete? Og så løfter han fram Palestina og står sammen med Palestina-flagget i Betlehem! I vår tid! Et kjempearrangement med Palestina-flagget og Vatikan-flagget. Og alt dette her er stilt opp. Det er fusk og fanteri! Og det må jeg si. Og advarer folk på det sterkeste mot å bli en del av dette her. For dette her er forførelsens vei fram mot antikrist komme. Og noen er så fornøyd. De vifter med palestinske flagg. Her er Vatikanstatens flagg. Og så står de frem, og det er så svært at det er med Palestina, som er en rent antisemittisk stat, at jøderne ikke skal få lov til å bo. Vi vet at Mahmoud Abbas har krevd at det skal ikke bo en jøde inne i Palestina. Det blir jorden rein på Israels fjell. Det er det de ønsker. Men dette blir opphauset og hyllet av katolikker. Det er feil ånd! Det var en pinsevenn på Bømlo som sa det til meg. Han har jobbet 9 år i Jerusalem. Det er feil ånd. Og hvis det er feil ånd, det er det ikke Guds ånd som står bak dette her. Og alle som er opptatt av den hellige ånd, det er å dra litt i nødbremsen for den som tar veien mot fortapelsen. Det er mitt budskap. Og han kommer jo i militærhelikopter, blir hyllet, han kommer her og lander på en militærbase ut forbi Betlehem. Og så skal jeg provosere helt avslutningsvis. Da sa Jesus Judas, svik du menneskens sånn med et kyss. Bli ikke med på denne svikefulle ferden mot staten Israel.